avreise fra Varberg klokka 6. Det er tidlig å stå opp 5:30, ass. Men vi skal til Marstrand, så det er en 9 timers tur, cirka. Ja. Så da er det bare å kuske på, da. Håper at vi får seila litt i dag. Blåser ikke stort, men det skal seiles. Når vi skrur av motoren. Ja, så deilig. Ja, det er det. Ja. Det er jo bare å prøve å smøre seg med tålmodighet, da. Ja. Glemme klokka litt. Sørge for at vi har kaffe og mat her, så går det bra. Blåser 3,4, faktisk. Her går det unna igjen. Bruke tida til noe. Så nå er det mat rett i koppen skal bli. Klu! Nå snakker vi. Potetmos med bacon og onion. Noen skip som ligger og venter på å komme inn der. Vi er omringet av store skip. Det er litt kult, da. Hvordan er det, Seder? Vi har nesten ikke snakket med hverandre så mye i dag. Nei, jeg har oppdaget noe som heter lydbok. Hvilken lydbok var det du hører på? Marrakesh heter det. Det var det. Jo, Nesbø. Ja. Vi har jo... Det er klokka 1. Vi har holdt på siden klokka var 6. Ja, 7 timer. Hvordan går det, Pernille? Bra, ja. Dypt konsentrert i iPad. Heldigvis, hvis du slipper, så har jeg lært meg søvnestrøm, da. Her, Pernille! Har du tauet? Ja. Ja, det er viktig. Ganske rolig omgivelser ombord, altså. Ganske rolig utpå. Kaptein står og hører på lydbok. Funnet seg en ny favoritt. Hei, Pernille! Koser du deg? Ja. Ja, nå var det. Festning. Marstrand.
folk, ass. Nå fikk han vondt i understellet sitt. Ja. Uten å kunne holde på å si hjørne. Her putter de hendene sine, så blir de kappet av seg hodet. Det er jeg. Det er jeg. Det er jeg. Det er jeg. De lengste, hvor er de lengste går igjen? Det var ikke to om den kan gi. Den er tung, jo. Nei, på toppen! Ja, nei! Pernille er tørst. Ja, hele tiden. Grotten. Det er grotten. Her er grotta, William. Ja vel. Det ligger en peng nedi der. Surprise, surprise! Prøver å skylle opp litt stive skjøter. Funker faktisk veldig greit. Brukte vaskemiddel og en dash med klorin. Ikke så mye, men litt. Bittelitt. Det er så bra på den første, så. Så har vi en fin solnedgang, da. Ja da. 31. juli i dag. Vi drar nordover i morgen. Da har vi forlatt Marstrand. Får vi testet oss litt i dag. Fikk litt sånn der, hva er det de kaller det? Landsyke? Ja. Bryggesjuken. Bryggesjuken, ja. Så nå er det bare å stå i det. Jeg regner Hustadvika det her. Hæ? Regner Hustadvika det her. Nei. Nei. Neida. Går det bra, Anna? Ja. Jentene har det bra. Nei, men det er litt bølger, altså. Blåser 12-13 sekundmeter, logger 7-8.
Fy faen! Midt i trynet, jeg har badet! Litt deilig å komme innars her så, etter 4 timer med litt action. Så smøgen bak oss. Ha det bra, fint vær. Velkommen dårlig vær. Hvor er vi nå, Espen? Nå nærmer vi oss Gluppe, ja. Det er godt at det ble litt mer stille. Ok. Hamburgsund, ja. Ja. Det er fint å kuske mellom her. Mange fine luneplasser i hvert fall. Ja. Vi ser om det er noe lune plasser for nordavind i Gluppe. Er det noen båter her, men Caroline og Thor! Vi ser om vi finner seg en fin plass ved siden av oss her. Det har kommet masse båter i dag. Vi har ikke vært i land på et døgn. Vi trenger jo ikke det når vi kjører rundt med en egen øy. Hæ? Båten er så stor, så vi trenger ikke gå i land engang. Å ja. Fint her da, når det er sørvest. Akkurat nå så er det nordvestvind, så tenker at det passer perfekt å ligge her. Så får vi se.
Vi ligger jo helt supert her på ett anker da. Men det er noen som har lyst til å utforske litt. Den øya her. Der. Prøv å ligge med hekken inn. Og anker foran. Får vi se hvordan det blir da. Gutta skal sjekke dybden ved fjellet der da. Så får vi se. Se, de drar båt da. Han festet et aktertau i vinsjen her. Og så henger vi to båter. Og så henger vi på ett anker. Dette her, det er cowboyløsning, ass. Caroline drar, og Espen styrer Jolle. Kan tro de nabobåten synes dette her er veldig rart, hva nordmenn driver med. Stay tuned! Så her har vi bindt oss. Ja. Så skal vi se da, om vi får backa inn her. Så her har vi transporten. Kommer over med litt diverse tau. Altså, de som sitter i den båten der, de lurer fælt. Nei, det er vel kjør det. Du blir jo vant på det der. Det er bra dette, Sedel. Jeg er fornøyd, det er. Ja, fått eget basseng og... Hæ? Nå må du bare tørre å prøve. Må tørre å prøve, ja. Ingen. Er det brannmaneter? Jeg hoppet herfra, ikke? Kult! Er det ingen brannmaneter, pappa? Ingen? Egen øy, ja. Pappa, er det noen der? Nei, Pernille, det er ingen brannmaneter der. Ingen der borte. Den i fjellet. Og så skal du tre den inn i ringen, ja. Og så skal du ta med den øynene tilbake til meg. Både er langt nok. Ikke så gærent å våkne opp til det her, eller? Onsdag morgen. Fint, ass. Kaffe i sola. Pinne. Skal dere få være med på en liten suppetur her? Det var noen fisker som skvatt unna der. Jeg tørte seg ikke dårlig, vet du.
1,45, ja. Det var jo smart å begynne på en paystein, da. Ja, det var det, da. 1,30, ja. Jeg har lagt bort sånn. 13, 14, nei. Oi, der var den i oppvåket faktisk, pappa. Det går bra. Jeg vil jeg samle ut. Hei, Nami. Og siste kvelden sammen. Sitter og ser på solnedgangen, da. Funnet oss en fin plass her oppe. Det er fint. Det er deilig med sommerferie, altså. Bare kjipt at nå er den snart ferdig.